Vi syns at dette virker som en artikkel som kan være veldig betydningsfull for klinikken. Og kroniske smertetilstander, det var hyppig forekommende hos ungdommer med psykiske vansker, sånn som du fant det. Og resiliensfaktorer var med på å minske denne sammenhengen og forekomst av symptomer. Og vi mener altså at artikkelen har stor betydning for forståelse av sammenhengen mellom psykiske symptomer og kroppslige smerter hos ungdom, og vi mener at den belyser selvfølelse, ensomhet og forhold i familien og kan påvirke denne sammenhengen, og at den kan påvirkes. Vi mener at det er en meget viktig artikkel, og vi ønsker deg all mulig lykke til med forskningen. For ved sånne priser, vi vil jo gjerne at det skal forskes mer, ikke bare at du skal hvile på laurbærene av denne. Så fortsett med det, og du skal få dette videre. Det var ekstra hyggelig at det var for klinisk psykiatrisk forskning, som jeg tenker vil være et mål for meg også i videre forskning. At det skal være en nytteverdi for klinikken, at dere har sett den verdien der. Så det var veldig godt. Så tusen takk.